velkommen til dig, Jan. Tak, tusind tak. Nu fik vi jo lige lidt at vide. Jeg viser bare lige bogen. Det er så en lidt slidt udgave. Den er blevet læst grundigt, heldigvis, kan man sige. Og det er jeg, brødrene Walker. Og det er så den, der er helt ny. Du er utrolig populær i Danmark. Sådan har det også været med dine andre bøger. Du har også selv nævnt det for mig en gang, at danskerne, altså der er et eller andet der med dine bøger og danskernes smag. Har du nogen begrundelse, idé? Kender du os? Ved du hvorfor, man? Nej, men jeg tror kanskje først og fremst det er en myte, at det er sånn. Er det en myte? Jeg tror det ikke. Jeg har mange venner. Ja. Nej, altså jeg har vært veldig glad for den responsen jeg har fått i Danmark på mange av mine bøker, men det har nok vært overdrevet at jeg har møtt mye motstand i Norge, for det har jeg ikke. Jeg har vært en veldig privilegiert og heldig forfatter som har kunnet leve av det å skrive. Lad os gå inn i bogen. Jeg er Brødrene Walker. Det hedder bogen, og det er faktisk, for jer der nok måske ikke har nået at læse den, det er en dreng, der er Brødrene Walker. Normalt der hedder han Otmarius Wallacher, hvis jeg udtaler ham nogenlunde rigtigt. Og han er 14-15 år. Så kommer der en dag et meget, meget slemt cykelstyrt, eller han kommer ud for det, og han kalder det sidenhen resten af sit liv for Tuvalu-hændelsen. Kan du prøve at forklare folk her, hvad er det, der sker? Jeg tænker, at han falder på cyklen, men der sker jo så meget af det hele bogens klu. Ja, det var et stort spørgsmål. Ja, det er også en stor bog. Det som sker, eller det som var min idé, var at det skulle skje noe umulig, altså noe som helt umulig med et menneske. Og til å begynne med så famlet jeg. Jeg tenkte at det kunne kanskje også skje med en som 25 år, eller 35 år. Men da det mye lettere, tror jeg, for leseren å tenke at dette mulig. Hvis det samme skildres. Så derfor så valgte jeg at han skulle være i ungdommen, altså 15 år, fordi at han etter hvert da formulerer seg på en måte som helt usannsynlig. Altså det rett og slett helt umulig at en 15-årig gutt skal kunne skrive en journal eller en dagbok som han gjør med det språket og de tankene og de ideene han da skisserer. Så da det også sånn at når du da skal på en måte gi leseren et inntrykk at det skjer noe umulig med et menneske, så jo det en abstrakt tanke. Og det forfattere ofte arbeider med, det at man skal gjøre det konkret. Rett og slett. Altså man lager fortellinger. Man lager historier som kanskje har en innsikt om det abstrakte, som ikke det, hva skal jeg si, fagspråket eller det filosofiske språk har. Så derfor så lager jeg en historie hvor han kommer syklende i Oslo sentrum, foran slottet, som sikkert mange vet hvor det er, øverst på Karl Johan. Og han kommer, det en fantastisk strekning å sykle på, for når man gutt, så syklen ofte en hest. Man ofte en cowboy som forfulgt av indianere. Og på den ene kortsiden av slottet så det akkurat som et pass. Det høye trær, og så det slottsveggen. Ja. Når man da kommer ut på slottsplassen, hvor det tillegg sand, så det akkurat som å komme ut på prærien, på hesten. Det er godt leistet. Ja. Og når han da kommer der, som han liker å briljere, da, ofte gjekker seg for pikene, denne gangen så går det helt galt. Han mister kontrollen over syklen og faller av og slår seg, skrubber opp fjeset og knærne og virkelig slår seg nesten ihjel. Og i tillegg tror kanskje at kongen står på slåssbalkongen og ser på det hele. Det veldig pinlig. Men når han da ser opp, så verden forandret. Og han merker at han tenker annerledes, han ser annerledes, han hører nye lyder, han lukter annerledes av sanden, han smaker annerledes. Så det en sånn, altså vi sier jo ofte det at alt ble forandret. Jeg ble en annen, jeg ble et annet menneske. Så det bare en historie da som gestalter det at man blir et annet menneske. Alle har opplevd dette på en eller annen måte. Du mener et avgørende øyeblikk. Ja, det er din påstand. Hvor noe veldig
voldsomt skjer, og når man da reiser seg opp eller ser opp, så alt annerledes. Men det som annerledes her at det virkelig annerledes. Så han blir et menneske som aldri har levd, altså han blir en slags en umulig person. Ja, eller en magisk teenager på en måde. I hvert fald uanede kræfter i forhold til, hvad vi er vant til. Ja, men altså en magisk teenager, det tar på en måte brodden av det radikale han opplever. For han opplever noe som enda mer radikalt. Altså han vier seg ut som, som vesen, som menneske, og får altså fatt i anelser og tanker og ord som kanskje ikke noe annet menneske har opplevd noen gang. Så det jo en slags fiktiv påstand at et hvert menneske har i seg et eller annet potensial til å tenke radikalt annerledes og videre enn man gjør nå. Det lyder meget kjerstadsk. Ja, det tar jeg som et kompliment. Det godt, det var også ikke sådan. Hvorfor det hedder Tuvalu Hensen, det synes jeg lidt sådan indviklet at gå ind i, fordi dine bøger jo ofte sådan en Chinese box, så lidt hen ad vejen begynder vi at forstå, hvorfor han har nogle udtryk, og det vil jeg hellere gemme. Men det, som er meget vigtigt, det jo, at han får en slags dobbeltblik, du beskrev, når han vågner efter cykelstyrtet, og så får han en W-potens, som han kalder det. Han hedder Brødrene Walker, det kalder han sig. Og han får også et Watson-blik og en W-potens. Og det jo det, som gør, at han er forandret. Kan du sådan lige beskrive, hvad for nogle ting, nogle eksempler på? Nu sagde du, at han kunne noget sprog, han ikke selv burde kende fremmede ord. Men sådan så folk forstår, hvad er det, der sker? Altså, hvad kan han pludselig, som han ikke kunne dagen før cykelstyrtet? Ja, det han kan er rett og slett å tenke som om han 20 år eldre. Mm. Altså, han opplever i løpet av noen uker at han utvikler seg så raskt at det naturstridig. Mm. Altså, han får sin lillefinger i krefter da, som han ikke har ant noen ting om. Men det som også har vært viktig for meg når jeg skrev denne boken at hvordan skal jeg klare å skildre dette språklig? Mm. Fordi at du var inne på dette med sjanger. Jeg leste meg litt opp på ungdomsskildringer når jeg begynte å skrive, og det veldig fristende å bruke en slags slang. Mm. Jeg veldig stor beundring, som sikkert mange har sånn, av Salinger, Catcher in the Rye. Det jo en sånn bok som gjør veldig inntrykk på en når man leser den. Mm. Og det som Salinger får til, det en slags sånn ungdommelig stemme som også da inkorporerer en amerikansk slang, sånn som ungdommen snakker. På den andre siden så det et veldig sårbart grep, fordi at slang, det blir ofte utdatert etter 10 år, 20 år, så virker det bare komisk. Kender du overhovedet det slang, der nå med de 14 år? Fordi du har børn, der ældre, og du har børn, der yngre. Ja, riktig. Og jeg har jo min egen slang, og jeg ser jo hvor håpløs den i dag. Så det kan være spennende å eksperimentere med det, men jeg tenkte at her Odd Marius, han på sporet av en erkjennelse som han ikke har et språk for. Så derfor forsøker han å lage et språk, og derfor finner han på et ord som W-potensen.